President, i år er det 182 år siden en av Norges store matematikere, Niels Henrik Abel, døde. Hans matematiske livsverk kunne blitt enda større om ikke Abel hadde dødd som 27-åring. Likevel er det et faktum at dagens kompliserte høyteknologiske samfunn knapt hadde vært mulig uten hans matematiske forskning. President, lite visste Abel på starten av 1800-tallet hva slags sentral rolle hans matematiske arbeid skulle spille i utviklingen av datamaskiner og mobiltelefoner 150 år senere. Sånn er grunnforskningens natur, at vi ofte ikke ser hvordan forskning umiddelbart kan komme til anvendelse. Men det må likevel aldri bli et argument mot sånn forskning, for det er nettopp dette som trigger andre forskere til å drive forskningen videre fremover til nye gjennombrudd. President, om Abels forskning skal en fransk matematiker ha sagt at den har gitt matematikere verden over mer enn nok arbeid i 500 år fremover. Det er i dette perspektivet vi må forstå hvor banebrytende Abels arbeid med 50-gradsligninger og det såkalte addisjonsteorem var. President, historien om Abel er en viktig påminnelse om betydningen av å satse på forskning og langsiktighet i forskning. Forskning kan gi svar på kjente problemstillinger i dag, og ruste oss til å kunne takle enda ukjente utfordringer i en fjern fremtid. President, Høyre er svært tilfreds med at de fire opposisjonspartiene har samlet seg om en felles forskningsoffensiv. Det foreslåtte nye forskningsfondet vil gi et økt langsiktighet og gitt et forskningsløft for Norge. For Høyre er også videreføring og forbedring av gaveforsterkningsordninger og skattefunn viktige brikker for å stimulere private bidrag til forskning. Norge har forskningsmiljøer i den internasjonale forskningsfronten, eksempelvis innenfor kreftmedisin, bioteknologi og havbruk. Dette er miljøer som må dyrkes videre. President, for Høyre er det viktigere enn noensinne at kunnskapsnasjonen Norge i økonomisk urolige tider evner å satse på kunnskap og sikre næringslivets konkurransekraft som basis for velferd for nye generasjoner. Regjeringens manglende prioritering av kunnskap og forskning er lite klok. Den rød-grønne regjeringen vil huskes for hvileskjær som metode og som regjeringen som avvikler forskningsfondet. Og uten tanke på konsekvensene fjerner regjeringen gaveforsterkningsordninger som har tilført norsk forskning betydelige private midler i et spleis med staten. President, givere og mottakere beskriver gaveforsterkningsordninger som en suksess. Faktum er at uten disse bidragene hadde det blitt vesentlig mindre kreftforskning og færre gaveprofessorater ved universitetene. Det taper pasientene på, og det taper studentene på når ordningen forsvinner. Helt til det siste hadde Høyre trodd at regjeringen ville snu og erkjenne at beslutningen om å fjerne gaveforsterkningen var tatt på sviktende grunnlag. Men faktum er at ordningen er historie fra nyttår. President, effekten på Norge av den økonomiske uroen i Europa kan vel best beskrives som en ligning med mange ukjente. Denne uvissheten gjør det enda viktigere å føre en ansvarlig økonomisk politikk for å trygge norske arbeidsplasser. President, å ha ambisjoner for fremtiden er ikke å snakke ned nutiden. For kunnskapsnasjonen Norge er menneskene landets viktigste ressurs. Da er kvalitet i skole og utdanning avgjørende for å gi elever og studenter den kunnskapsmessige ballast som kreves for å mestre senere utdanning og arbeid. President, Høyre skal være gjenkjennelig. Derfor har vi også i vårt alternative statsbudsjett for 2012 foreslått økte basisbevilgninger for offentlige og private høyskoler, flere stipendiater og postdokstillinger, og vi utvider programmet for basiskompetanse i arbeidslivet for at flere bedrifter kan tilby sine ansatte med svak basiskompetanse opplæring som gjør at de kan stå lenger og bevare tilknytninger til arbeidslivet. Lærlingetilskuddet foreslås økt, vi prioriterer nye timer på barnetrinnet, og vi ønsker å målrette leksehjelpen til ungdomstrinnet. President, og sist men ikke minst, Høyre foreslår i 2012 en radikal opptrapping av statens midler til etter- og videreutdanning for lærere. Staten skal heretter ta en enda større del av regningen, og sånn skal de kommunale midlene strekke til kompetanseheving for enda flere lærere. President, opposisjonen er også på dette punkt skjønt enig om at regjeringens opplegg for videreutdanning av lærere er for lite ambisiøst. Med regjeringens tempo på 1700 lærere i året, sier det seg selv at retten til videreutdanning nærmest blir en illusjon. Med Høyres opplegg mer enn dobles gjennomføringstakten til 4000 lærere i året. Dette er helt nødvendig om vi skal dekke det økte kompetansebehovet knyttet til grunnleggende lese- og regneopplæring,
Tidlig innsats for å øke mestring og motivasjon oppover i skolen og å forebygge frafall. Og vi trenger flere lærere med større faglig fordypning på ungdomstrinnet, der mye av grunnlaget legges for å kunne lykkes i videregående opplæring. President, kunnskapsministeren og regjeringen har fullstendig feil fokus når man foreslår å lovfeste en lærernorm som det forskningsmessig ikke er belegg for at vil ha effekt. I sin omfattende studie på skoler og læringsresultater, Visible Learning, oppsummerer John Hattie at av de 100 studiene som er gjort på klasseromstudier og resultater, så er det ingen som viser en klar sammenheng mellom lærertetthet og hvor flink elevene er. President, derimot er forskerne helt enige om at det som har betydning er kvaliteten på læreren. Derfor er det Høyres klare oppfatning at høye opptakskrav til lærerstudenter, en mer krevende lærerutdanning, systematisk etter- og videreutdanning, er veien å gå for at norsk skole skal kunne løfte seg videre i takt med samfunnets og arbeidslivets behov. President, vi har ingen tid å miste. SSB har spådd at Norge kan komme til å mangle så mange som 18 000 lærere innen 2020. Om vi ikke skal styre inn i alvorlig lærerkrise, haster det med å bygge høyere status til yrket og tiltrekke seg flere studenter. Og det haster å tenke nytt og finne andre måter å rekruttere inn til lærerutdanningen, inn til skolen. Høyre har foreslått en rekke tiltak for å gjøre utdanning og yrket mer attraktivt. Femårig masterutdanning, nye karriereveier, mer systematisk etter- og videreutdanning og omfattende seniortiltak. President, frafallsproblemene i videregående opplæring er betydelige. I tillegg viser noen ny statistikk at en av fem dropper ut av høyere utdanning også etter kvalitetsreformen. Det er nedslående. Og for samfunnet er dette alvorlig når det betyr at vi kommer til å oppleve enda større mangel på mange typer arbeidskraft, eller i hvert fall en forsinkelse i forhold til når vi får arbeidskraften disponibel. Gode lærere og veiledere på alle nivåer er viktig for å motivere elevene til å fullføre utdanningsløpet. President, elever som ikke får hjelp tidlig i barne- og ungdomsskolen er en utsatt gruppe i videregående opplæring. Høyre vil ha mer fleksible opplæringstilbud som kan motvirke frafall. Og Høyre etterlyser en større offensiv fra regjeringen for å rekruttere enda flere lærebedrifter. Staten må vise vei og stille opp med et langt større antall læreplasser enn i dag, og aktivt bidra til at elever som velger yrkesfag får oppfylt sitt ønske om læreplass. Vi vet at flere læreplasser er et svært effektivt tiltak mot frafall. President, språk er nøkkelen til bedre kulturforståelse og økt samhandling over landegrenser. Norges eksportavhengighet bør også være en påminnelse om hvor viktig det er å legge bedre til rette for elev- og studentutveksling. Norge har i 2012 undertegnet viktige avtaler om utdannings- og forskningssamarbeid med både USA og Russland. Det støtter Høyre. Høyre har derfor foreslått å styrke studiefinansieringen slik at alle studenter, uavhengig av foreldres lommebok, frisk skal kunne velge hvor de vil studere, også i USA. President, den norsk-russiske videregående skolen i Murmansk er et initiativ fra Troms fylkeskommune og viktig i et nordområdeperspektiv. Skolen er en suksess, men har levd et usikkert prosjektliv til nå. Høyre foreslår fra 2012 at Høyre får en egen post i statsbudsjettet og 1 million i statsstøtte. I lys av den fremlagte nordområdemeldingen, der satsingen skal tas på land, som det heter, vil jeg utfordre statsråden på hva hun tenker om fremtiden for nettopp denne skolen. President, det kan ikke være tvil om at Nils Henrik Abel var en sjelden matematisk begavelse. Et talent som heldigvis ble oppdaget til slutt og oppmuntret til å dyrke sin store interesse for matematikk. Det høster samfunnet fruktene av i dag. Norge har muligheter andre land i Europa kan misunne oss. Det er nå viktig at vi gjør de riktige prioriteringene. Derfor satser Høyre på skolen. Vi er opptatt av at vi også skal dyrke talentene, og at vi skal fostre nye vitenskapsmenn som skal bidra like positivt til verdiskapning og samfunnsutvikling som Nils Henrik Abel har gjort. Da blir det åpnet for avgang til replikkordskifte, begrenset inn til 4 replikker. Det første replikant er representanten Tor Bremer, og deretter representanten Aksel Hagen. Bremer, vær så god. Ja, gode president, jeg registrerer at representanten Aspaker fortsetter med å preike ned norsk forskning i dag på talerstolen. Det er slik at da
statsbudsjettet ble lagt fram, kom hele opposisjonen, inklusiv Aspaker, representanten Aspaker på talerstolen i dag, med beinhard kritikk av regjeringen, fordi at en foreslår å erstatte dagens forskningsfond med en egen budsjettpost i statsbudsjettet. Som kjent så begrunner regjeringen forslaget med at det var behov for to nye ordninger, to hensyn å ta høgde for, nemlig langsiktigheten i forskningsløyvingarden knyttet til varierende og lågere rentenivå og manglende pris- og lønnskompensasjon. Og på tross av den beinharde kritikken, så skulle jeg forvente at Høyre da vil foreslå å beholde dagens ordning. Men nei da, det kom et eget og nytt forslag. Og ikke det en gedigen innrømming av at dagens ordning alt for dårlig, president? Og spørsmål 2. Hvordan i himmelens navn kan Høyre påstå at forslaget sikrer langsiktig finansiering, og den ikke tek høyde for pris- og lønnsjustering og realvekst? Aspaker, vær så god. Ja, president, hvis det hadde vært sånn at det var opposisjonen som hadde snakket ned forskningsbudsjettet, så kunne jeg på en måte ha forstått den replikken som her kom. Men faktum er jo det at den virkelig skarpe kritikken i forhold til regjeringens handlemåte når det gjelder forskning i dette budsjettet, det kom fra Norges forskningsråd, det kom fra alle de miljøene ute som berøres av den mangel på langsiktighet som den omleggingen regjeringen nå foreslår. Så skal jeg gi representanten rett i en ting, at den fondskonstruksjonen vi hadde ikke var robust nok. Derfor foreslår vi nå en ny fondskonstruksjon innenfor rammen av Statens pensjonsfond utland, som er på en måte en del av handlingsregelen, og som på en helt annen måte vil sikre at vi får den langsiktigheten og den forutsigbarheten som forskningen trenger for å kunne utvikle seg videre. Da neste replikant, representanten Aksel Hagen, og deretter representanten Anne Tingelstad Wøien, som så langt er siste inntegnet replikant. Hagen, vær så god. President, forskningsfond. La oss glemme det som har vært sagt så langt, og begynne litt på nytt. Et hovedargument fra opposisjonens side er at det skal være økt forutsigbarhet. Hvis vi ser på den fondskonstruksjonen som opposisjonen foreslår, så ligger jo forutsigbarheten i at det kommer ut automatisk 4 milliarder hvert år. Det eneste forutsigbare med det er at vi vet at det vil bli mindre for hvert år fremover, gitt at det blir en pris- og lønnsendring fra år til år, noe det jo støtter er. Det vil si, det forutsigbare der er at avkastning til forskning vil gå ned. Det er blitt en type forutsigbarhet som opposisjonen er ute etter. Det betyr da at da må vel politikere inn og justere dette her for å sikre den forutsigbarheten. Bare for å sikre nullvekst, så må politikere på banen for å ta vare på forskningen. Og dermed har vi fjernet også det andre argumentet, at vi nærmest kan ta forskningen ut og vekk av det politiske budsjettspillet. Aspaker, vær så god. President, jeg forstår ikke hvor representanten Aksel Hagen vil med sin replikk. Det er helt åpenbart at den nye fondskonstruksjonen vil sikre avkastning til forskning. Det er også helt åpenbart at budsjettopplegget for Høyre også har mange andre konstruksjoner i seg som gjør at forskningen vil bli styrket. Så den måten man her prøver å underkjenne dynamikken i den fondsmodellen som nå er foreslått fra en samlet opposisjon, den er ikke enig i, og jeg er overbevist om at forskningen med en annen regjering vil gå langt lysere tider i møte. Da går vi videre til neste replikant, som er representanten Anne Tingelstad Wøien, og deretter representanten Marianne Aasen. Tingelstad Wøien, vær så god. Ja, president. Høyre opererer jo også med sin ramme og kutter i skatter, i landbruk, i bistand og så videre og så videre. Så jeg har lagt merke til at Høyre også kutter i fylkeskommunen. Representanten Aspaker har nettopp faktisk sagt at oppfølgingstjenesten er veldig viktig, og uttalt at ressursene for oppfølgingstjenesten er marginale. Jeg har også lagt merke til at det står at den ønsker å opprette egne løp med praksis og teori i videregående, men jeg kan liksom ikke finne at hverken oppfølgingstjeneste eller et eget løp i det som budsjettet til Høyre. Blir det mye prat og lite annet? Aspaker, vær så god. President, jeg kan berolige representanten Anne Tingelstad Wøien i at Høyre
har en veldig god dialog med våre fylkespolitikere og veldig klar på og tydelig på hva som skal prioriteres der ute. Og de tilbakemeldingene vi får fra våre folk i fylkene definitivt at man har et stort fokus på frafall, at man er opptatt av et desentralisert skoletilbud, og at man er opptatt av at de elevene som da sliter skal følges opp. For også fylkeskommunene ser at det er i deres interesse å sørge for at disse elevene fullfører utdanningen sin. Da går vi til neste og siste replikant, representanten Marianne Aasen. Aasen, vær så god. President, jeg vil tilbake til temaet rundt et forskningsfond, og i sitt svar til Tor Bremer, sa representanten Aspaker at det ikke fra Høyre svartmannen har kommet, men fra samfunnet der ute. Vel, jeg husker godt tilbake fra høringen vi hadde om dette temaet, hvor NHO var enig med regjeringen. Og vanligvis så pleier jo Høyre å være enig med NHO, så jeg lurer på hvorfor ikke Høyre kan være enig med både regjeringen og NHO i denne saken, som jo mener at dette er en skjør finansieringsmekanisme, og strengt at det ikke handler så mye om forskning som dere skal ha det til. Aspaker, vær så god. President, i denne saken er det vel sånn at først var NHO enig med regjeringen, men så fikk NHO tenkt seg om, og når da de fire opposisjonspartiene la frem sin nye modell for forskningsfond, så har også NHO gitt sin tilslutning til det. For de er redd for at forskningen i Norge skal komme til å lide under den måten som regjeringen nå legger opp til at forskningen skal behandles på. For ikke minst næringslivet er avhengig av at forskningen prioriteres for at man skal kunne få til innovasjon, og for at man skal kunne bygge opp under tunge næringer i Norge som er helt avhengig av forskning for å kunne drives videre.